veldig lyst til å se mye mer av Roger. Fy faen. Jeg har gjort mye rart i fylla, men å boke han som oppvarmer er det beste jeg noen har fucking gjort. For de beste avgjørelsene. Oh, akkurat når du trodde stand-up var kjedelig og forutsigbart, så kommer det en annen her. Men problemet er at jeg føler meg så kjedelig når jeg går på etter noe sånt. Jeg blir strukturert og har liksom forberedt ting. Fy faen. For en kjedelig jævel jeg er. Ja, men takk for oppmøtet. Jeg liksom os. Jeg kommer hit. Jeg får hva enn... Hvor enn mye folk kommer, så mye betalt får jeg. Så tanken var liksom, jeg gjør os, og så kjøper jeg hytta til Kurt Nilsen. Det falt jo helt igjennom. Helt igjennom. Han er fyren som har boket turnéen min, setter meg en mail en dag, og sier, Dag, nå har du sett 8000 billetter på turnéen din, men jeg skal sende en melding i kveld og si 8050. Oppdater etter å ha vært i os. Jeg trodde virkelig jeg skulle ha litt mer. Hvem hadde visst at jeg trakk så lite folk i en fuckings FRP-kommune? Jeg håper i det minste Søviknes er her. Det er alt jeg ber om. Jeg har gjort det her i 10 år, og jeg har sagt så jævla mye piss om FRP. Men en av de tingene jeg angrer på, jeg må bare... Altså, her kommer det til å bli et problem. En av de tingene jeg angrer på er at jeg har sammenlignet FRP med nazister så mange ganger. Det var en sånn billig poeng, og det er egentlig ikke sant. Men folk flirte, så jeg fortsatte å si det. Men det var virkelig ikke sant. Og en av hovedforskjellene på FRP og nazisterne er at nazisterne var mye mer villige til å satse på tog. De var bevisst global oppvarmingsproblem, ikke sant? Jeg mener, hvis det var FRP som hadde styrt Auschwitz, så hadde det vært én jøde i én bil på vei til døds. Det er ikke en effektiv måte å drive utrydningsleir på, ok? Or the fucking... Så det er problemet. Men det heter IOS. Eller er det på IOS? IOS, det er jævla viktig. Jeg bare har reist rundt nå. Særlig på små plasser så er folk jævla opptatt av om det er i eller på, hvor enn jeg er. Jeg kom på scenen og sa, hyggelig å være i Fauske. En fyr på første rad med en gang. Det heter på Fauske, din pikk. På Fauske. Skjeft deg. Jeg er sånn, Gud, det er en preposisjon. Hvorfor tar du det så jævla seriøst? Det var ikke meningen å fornærme deg, men i eller på, det er en ærlig... Når har den misforståelsen ødelagt liv, egentlig? I eller på, da er det... Kom jeg i henne, eller kom jeg på henne? Det må være det eneste eksempel jeg kan ha hvor det faktisk hadde noe å si. Utenom det, så er det... Det har ingenting å si. Ingenting å si. Men det... Jeg hørte bare, Jon, er dere voldelige jævla? Altså, ikke dere her, men generelt folk på Os, er det liksom... Villestås, ja, ok. For det er... Liksom, jeg har aldri... Jeg ikke... Og særlig folk som slåss i full... Jeg gjør aldri... Nei, vi føler, jeg bukker Roger Nilsen. Nei, jeg gjør bra ting i fylla, ok? Det verste jeg noen gang har gjort i fylla var at jeg fikk beskjed om en gang at jeg bare våknet opp blackout-full, så var det noen som sa til meg, du fant den eneste vegetarianen på narspill, og så kaster du frosne koteletter på. Og det er sånn, faen for et rasshål her, frosne koteletter. Stakkars dame, og med en gang jeg tenkte, faen, forklare det, bitemerkene på kuken min. Jeg mener, hvor langt gikk jeg inn opp? Overbevise om at kjøtt er noe som burde konsumere. Men det er det nærmeste jeg kommer å være voldelig. Det er bestandig så jævla billig unnskyldning når folk sier de er voldelig i fylla. Åh, jeg kan ikke trekke brun sprit, for da slår jeg folk ned. Ja, det er Jack Daniels sin feil. Nei, det er du som har problemet. Det du burde si er at når du drekker alkohol, så gidder du ikke engang å skjule at du er en psykopat. Det er det du burde si. Sånn som jeg var i Bergen en gang og hadde show, og så jeg var full på scenen som jeg ofte er, og etterpå så var det en dame som kom opp og var forbannet og sa, hvis du må drekke deg så der full før du går på scenen, så er du egentlig ikke morsom. Det er bare alkoholen som snakker. Så jeg vil ha litt av æra eller skylda for det jeg har sagt den siste time. Nei, du var full. Du måtte si, for en billig ansvarsfraskrivelse. Si, ville du tilgitt Assad i Syria hvis du fant ut at han tok seg... 5 sterke gin tonic før han bordret nedslakting av sivile. Jeg kjenner Assad, han er en kul fyr, han er bare voldelig fylla. Det er hele problemet. Bare for...
fjern alkoholen, Anders, så vi løser den jævla konflikten. Nei, det er billig pissbra. Og jeg må, jeg drekk bare på scenen, fordi mellom oss har jeg hørt pisspratet mitt før. Så for meg er det bedre å drekk. Det er, jeg drekk så klarer jeg å ha litt innlevelse i materialet mitt. Det er flytende engasjement. Det er det. Pluss at hvis jeg drekk nok, så blir jeg sikkert å si noe som ikke jeg heller har hørt før. Det er helt topp. Det er det jeg gleder meg til. Det er da, da folk begynner å gå, selv om de visste hva de kom for å se. Nei, det er merkelig. Det er faen meg. Jeg var på samme fly som Hank von Helvete i forrige uke. Den kjente scientologen. Hank von Helvete. Han satt rett foran meg. Og så, jeg bare inni meg, jeg er ikke glad i å fly, men jeg bare håpet på turbulens for å høre om han begynte å rope ut etter scenen og alle de fucking aliensene han tror styrer verden. Så var det ikke når scientologikirka gikk ut og sa at Hank von Helvete er bare overvektig fordi han sulta ihjel i et tidligere liv. Det er det som forklarer det. Åh, han er feit faen fordi han sulta ihjel tidligere. I et tidligere liv så var jeg en avholdsmann med stor kuk. Jeg burde bli scientolog, virkelig. Det er det. Det er det som er... Det som er fucking fremtiden. Så jævla absurd. Det er god plass her, men jeg er redd dere. Så jeg bare... Ja, nei, vet du faen. Før jeg... Jeg liksom, jeg turnerte, jeg begynte opp i Nord-Norge, og det var... Altså, jeg vet da faen, jeg vet det på mange måter. Jeg tror den dialekten jeg har fungerer bra for meg. Jeg vet at jeg slipper unna med mer pissprat fordi jeg snakker nordnorsk. Det er bare et faktum, fordi dere ser på, hvis dere er helt ærlige, så ser dere på min dialekt som litt som et sånn handicap. Ikke sant som jeg er litt... Dere ser på meg, ikke... Jeg står sånn her... Folk som ikke bor i Nord-Norge ser på den nordnorske dialekten som ikke tilbakestående, men det er det eneste ordet som passer. Og hver gang jeg skal si noe annet enn tilbakestående, så begynner jeg på vitsen, og så kommer det et bilde av Martin Skanke i høyre mitt, og så sier jeg går for tilbakestående, så det er jævla klart. Men det har en fordel, ikke sant? Jeg står og snakker sånn her på scenen. Jeg føler meg som en autisten som runker i en fullsatt kinosal. Kanskje noen som blir sint og forlater underveis, men de fleste tenker, stakkars, han vet ikke bedre. Man må da bli ferdig snart. Jeg mener, hvor lang tid kan det her ta? Hvorfor drekker han mens han runker? For en slags multitasker. Guddommelig multitasker. Nei, men den Nord-Norge-runden var liksom, jeg reiste ferd rundt alene og måtte ta, jeg er ikke noe glad i å fly, men særlig oppe i Finnmark så må du ta 14 videre fly for å komme deg 200 meter. Det er sånn at du sjekker inn, så kaller de deg en lat faen, for du kunne gått, for du skal rett borti der. Hva faen tar det 7 timer, og det er små jævla angstboksene til videre. Jeg hadde så mange, for jeg bare landet en plass, og så gjorde jeg show og drakk og våkne opp dagen etterpå, lettere dehydrert. Og så satt jeg på et fly og tok meg selv flere ganger og bare tørket tårene. Altså tårene bare begynte å renne, uten at jeg helt forstod hvorfor. Så tenkte jeg, er det brutal bakfyll, eller hva faen er det så? Hvorfor gråter jeg uten grunn? Så det jeg gjorde da var at jeg la inn dokumentarer på laptopen min. Bare deprimerende faenskap, dokumentarer om AIDS og sultkatastrofer og kongehuset. Bare sånn deprimerende faenskap. Og så satt jeg på det når jeg begynte å gråte, bare for å gi tårene mine en slags humanitært grunnlag. Så det er sånn, ah, jeg vet hvorfor jeg, det er ikke leverskader, det er sosialt engasjement. Jeg bare bryr meg for mye, det er derfor jeg faktisk sitter og sipper som en fitte på rad 13 her. Gans kongehuset, faen. Det at vi fortsatt, det er liksom... Det er et av de mest fascinerende aspektene med å være norsk, det at vi har... Kongehuset fortsatt, og nu, det har vært litt debatt om det, sånn som i sommer var det vel, eller i vår, eller noe faen det var, men flertall av nordmenn støtter fortsatt kongehuset. Norge har vært i Afghanistan for å hjelpe til å modernisere Afghanistan, men Afghanistan, de avskaffet kongehuset sitt i 1973. Kanskje de burde ha en humanitær intervensjon i Norge for å få oss ut av middelalderen. Har ikke det vært en idé? Hjelp oss, vi trenger det, vi er så jævla primitive. 17. mai er den verste helligdagen som finnes. Jeg gjemmer lengst ut i skauen, lengst mulig unna folk. Jeg er en sønn på 4 år, og det var noe kongelig faenskap på nyhetene en gang. Og så spurte han hvem det var som var på TV. Jeg sa, det er kongen og dronninga. Og han sa, nei pappa, konge og dronninge, det finnes bare i eventyr. Jeg sa, du er alt for smart for alle, er du ikke?
så naivt optimistisk, så idealistisk som bare en fireåring kan være. Kanskje en dag. Det er det folk gjør på 17. mai. De bestikker ungene sine med søtsaker for å få dem ned på Slottsplassen, så de kan stå og sige heile til de tanketomme dildoene på balkongen. Å, se på dem! Det er fordi kongelige, de er så mye bedre enn oss. De har blått blod, og jeg har bare rødt blod. Vi lever i et rasistisk jævla samfunn. 17. mai er et Nürnberg-rally med iskrem. Det er helt jævla horribelt. Aftenposten er de verste monarkifløffere vi har i Norge. Det er de som virkelig... Aftenposten, det er de som skal ta pulsen på det norske folk for å finne ut hva vi syns om monarkiet. Så stiller de opp på Slottsplassen 17. mai for å intervjue folk. Fordi du får et jævla representativt utvalg av det norske folk på Slottsplassen 17. mai. Det er der republikanerne har sin høyborg. Det er der skeptikerne virkelig treffes. Alle vi som hater monarkiet. Selvfølgelig, hvor er det... Det er som om du skulle gjøre en undersøkelse for å finne ut om det norske folk var lettlurt, og så gjorde du undersøkelsen på alternativmessa. 100%! Hvem hadde forutsett det? Det er jo helt jævla sjokkerende. Det er så jævla absurd. Og når Märtha klikket totalt og begynte å snakke med... Å Gud, jeg trodde det var drinken som datt ned. Når Märtha klikket totalt og begynte å snakke med engler... Jeg hadde en kompis som sa, seriøs Dag, vi har en prinsesse som tror du kan snakke med døde mennesker. Du skulle tro vi levde i 1890. Altså, jeg er enig med deg, men setningen din er for lang. Vi har en prinsesse, du skulle tro vi levde i 1890. Hold fokus på hovedproblemet her. Hold fokus. Jeg mener, Kim Jong-un, den nye diktatoren i Nordkorea, hvis han blir scientolog i morgen tidlig. Ja, det er jo trist nok. Hovedproblemet er fortsatt at han er en diktator. Vi har et institusjonelt problem. Hold fokus. Det at han er sinnssyk på fritida er jo en fotnote til det problemet vi står overfor her. Hold fokus. Hvis ikke klarer vi aldri å fikse det her. Faen. Det er ingen... Nei, men sikkert hyggelig. De kommer, det er hyggelig. Folk sier, hvorfor hater du... Hvilke argumenter er det som er igjen? De er charmerende. Så ja, hva faen betyr det for noe? Jeg har kompiser som er arbeidsledige og charmerende. Det at de har glimt i øyet funker ikke på fucking trygdekontoret. Det kan jeg love deg. Ikke for dem, nei, men... Det er kongelig. Det er det monarkiet er, det er pompøs naving. En naving som har vært i hundrevis av år. Det eneste franske ordet jeg kan er apanasje, og det betyr trygd. Ikke google for å dobbeltsjekke nå, bare ta mitt ord på det. Jeg lærer meg ikke fransk av rent jævla prinsipp. Det har vært en gang i Paris, og det er det verste jeg... Det er sånn som de sier at Tromsø er Nordens Paris. Det stemmer ikke, Tromsø er ikke Nordens Paris, fordi Tromsø er folk hyggelig, og de forstår engelsk. Åh, det er jo helt annerledes. Fuckings Paris! Jeg mener, jeg var der en uke i fjor, hele tiden satt jeg der og tenkte, jeg er ikke noen stor fan av Hitler, men i Paris var han alt for halvhjertet, var han ikke. Han skulle trådde litt hardere til, atombom Paris, utrydde alle som bor der. Den verste plassen jeg har vært i mitt liv, jeg har vært i Kabul i Afghanistan. Jeg kunne fucking snakke engelsk med en 12 år gammel gutt der. Ingen problem, men Paris, nei, nei, ikke... Og til og med i og det er folk som tar meg etterpå, jeg vet det er en klisjé med de fucking franske kukene og engelsk, men det er folk som tar, fordi jeg kan ikke fransk, så jeg snakker engelsk og blir utstøtt. Det var faen meg ingen som ville prate med meg. Jeg gikk inn på en sånn sushiplass som var 2x2 meter. Det var bare en disk og en mann der, ingen stoler, ingenting. Og så sa jeg, excuse me, do you have takeaway sushi? Han sa, no. Og jeg bare, åh, så det er en restaurant det her. Det er plass til meg og deg her. Det er ingen bord, ingen stoler. En arrogant pikk, til og med i sikkerhetskontrollen jeg skulle dra fra det jævla landet. I sikkerhetskontrollen på Charles de Gaulle, Europas største internasjonale flyplass, i utenlandsseksjon. Dama i sikkerhetskontrollen insisterte på å snakke fransk. Jeg sa, I can't speak French, don't understand French. Og hun sto der som KKK, som et jævla nøt fra lo a lo. Jeg hadde bare så lyst til å... Skjønner du det internasjonale tegnet, for jeg prøver å ende livet ditt akkurat nå? Pompøse jævla fitte. For en arrogant ludder. Jeg ville bare dra fra deg, jævla landet. La meg nå slippe unna i det minste. Men grunnen til at de er så jævla arrogant på det, er selvfølgelig fordi fransk er et verdensspråk. Og det er et verdensspråk. Jo da, fransk er et verdensspråk. Men hva det betyr? Fransk er et verdensspråk fordi forfedrene til fitta i sikkerhetskontrollen
var imperialistiske massemordere. Det er derfor de snakker, tror du de snakker fransk i deler av Afrika? På grunn av alle de fantastiske franske filmene som er eksportert til det afrikanske kontinentet. Det der, nei, de snakker fransk i Rwanda, Tjad og Kongo, fordi tippoldefaren til Fidda i sikkerhetskontroll var et rasshold som dro dit og plyndret og drepte. De snakker fransk på Haiti. Eller i Haiti. Hvordan er det? Jeg vil ikke fornærme noen kreolspråkere her, men 50% av fransk velstand kommer fra Haiti. Haiti er lutfattig. Frankrike er rimelig jævla rik. Jeg skulle ikke se den forhandlingen. Bare franskmennene kommer i land i Haiti og sier på 1800-tallet og sier at vel, det var en jævla lang rotur for å komme seg hit, så vi forlater ikke tomhemt. Så her er vårt forslag til dere som bor her. Vi kommer til å gjøre hele øya deres om til en slavekoloni, så kommer vi til å voldta og drepe menn, kvinner og barn, så blir vi å stjæle alt dere har av verdier. Men til gjengjeld, i prosessen, kommer dere til å lære den gudegitte gaven som er det franske språk. Så da går det vel opp i opp, gjør det ikke det? Eh? Ja. Etter hvert blir det å lære å si merci. Fuckings horribelt jævla land. Og det gjorde meg virkelig så barnslig i mitt hat for alt som er fransk. Jeg fikk et nytt planfaderbarn, en 8 år gammel jente fra Rwanda. Og det første jeg tenkte var, snakker hun fransk? For hvis hun snakker, hun får ikke en dritt av meg hvis hun snakker fransk. Hvis ikke hun visste bedre enn å la være å snakke fransk. Jeg gir faen om det var det hun vokste opp med. Hvis ikke du har mentalkapasitet og hindre... Historie, jeg har hatt et planfaderbarn som heter Andrea fra Peru i alle år. Jeg vet ikke faen hvor lenge, 7-8 år. Og så får jeg brev fra planfaderordningen hvor det står at Andrea skal flytte til en annen del av Peru for å begynne å gå på skole. Og den delen av landet er dessverre ikke dekt av planfaderordningen. Så hun kan ikke lenger være mitt planfaderbarn. Og så står det, vi forstår om dette kan virke vemodig for deg. Og det er sånn, hvorfor tror du jeg ber planfader? Eller skal det være vemodig for meg at hun flytter for å få seg utdanning? Sitter jeg der og tenker... Dette var ikke avtalen, Andrea. Dette var ikke det vi var enige om. Avtalen er at du skal bo der du bor i total fattigdom, så skal jeg gi 250 kroner i måneden, så jeg føler meg bedre. Når begynte dette å handle om ho, for faen? Så jævla egoistisk. Så jævla egoistisk. Mener, si hva du vil om oss her i Vesten, men vi tenker på andre enn oss selv. Fuck god, altså. Jeg får den nye planen fra det barnet der. Og stakkars 8 år gamle jenter fra Rwanda. Så jeg får et langt brev. Og hele brevet skal prøve å overtale meg om å fortsette de månedlige utbetalingene med nå til et nytt barn. Så brevet, den første linjen, under folkemordet i Rwanda ble 800 000 mennesker drept. Og allerede der tenker du, det høres faen meg kjipt ut. Jeg tror bare jeg fortsetter å gi penger. Men brevet fortsetter med en lang jævla beskrivelse av hennes hverdag. Hun må gå flere dager for å hente vann, hun må drite på latrine på den ene siden av landsbyen, eller noen paramilitære galninger, på den andre siden er det islamister, og de kriger hele tiden, og alle babyene har AIDS, og det er sånn... Jeg bare, dere hadde meg allerede på Rwanda. Hvorfor overforklarer dere det her? Dere får meg til å virke som rassholdet. Som om jeg ikke helt har bestemt meg enda. Åh! Din baby, ja. Jeg vet fortsatt ikke om hun har det ille nok, egentlig. Dere får meg til å virke som rassholdet, så er den faen meg lagt med. De har lagt med et bilde av denne jenta sammen med faren sin, og det bildet er så jævla ukomfortabel. Det eneste som er mer ukomfortabel enn hun og faren på bildet, er meg når jeg ser på bildet. For jeg vet ikke engang hva fotografen har sagt. For å få dem til å stille seg opp foran gjørmehytta, sier bare... Ja, nei, vi skal forklare hvor jævlig dere har det, for all del. Men det er ikke sikkert det er nok for denne... Kanskje den potensielle donoren har et totalt hjerte av stein. Så still dere opp foran gjørmehytta, se ut som dere er på en audition for deres neste måltid. Så kanskje denne feite, overprivilegierte jævelen i verdens rikeste land kan unnse det som tilsvarer 4,5 liter i mån. Bare for å tilse at dere ikke blir voldtatt av paramilitære hivbabyer. Jeg sitter og tenker at dere hadde meg på Rwanda. Husk det. Dette er helt unødvendig informasjon for meg. Dere får meg til å virke som rassholdet. De vil at jeg skal ta bilder av min familie og sende ned til Rwanda. Fordi faen skal jeg gjøre det uten å føle meg jævla selvbevist? Bare, still. Hei, kjæring og unge, still opp grob, skal du sende et bilde til Afrika? Du. Prøv nå ikke å stille dere rett foran en 55-tommers widescreen-TV. Kom igjen. Dere håner Rwanda-jenta nå.
Prøv å ikke se så mett og fornøyd ut. Vær trist for helvete. De vil jeg skal sende brev. De vil at jeg skal forklare hvordan mitt liv er. Og sende til denne jenta. Hva faen skal jeg gjøre det? Bare... Ja, mitt liv er beinhardt. Beinhardt. Jeg reiser rundt, trekk gratis alkohol, jeg spøtter hat i trynet på folk, og så har jeg en kukvits på slutten, og så får jeg godt betalt for det. Jeg vet da faen, jeg vet ikke hvordan jeg er i Rwanda, men har du vært i Os noen gang? Jeg er beinhardt. Ja, mitt liv er beinhardt. Nei, du ikke... Ikke hadde meg. Dere hadde meg allerede på Rwanda, for helvete. Hvem blir ikke deprimert av tanken på paramilitære HIV-babyer med AIDS og... Madonna, mens vi er inne på AIDS. Dette er et drømmescenario. Det var en guru som heter Baba Ramdev. Denne pikken, dere kan google han. Baba Ramdev har 100 000-vis av folk som følger han. Men de, han påstår at han kan kurere AIDS. Det var ikke du som kom og snakket til meg før jeg gikk på scenen, så du var et stor fan. Hva i helvete, mann? Jeg er en stor fan, jeg gikk lei etter 3 minutter. Det er der jeg snakket til, ja. Var det ikke der jeg pratet med deg der ute? Se, jeg trenger en oversetter her. Hva faen er greia? Det er som å være i Skottland, hvor jeg må ha en mellommann. Men, det er ikke nøye, mann, men etter hvert så kommer jeg heller ikke til å vite hva jeg holder på med. Da trenger jeg deg til å si ting som ikke jeg forstår. Bare for å bryte opp den monotone stillheten. Enn så lenge husker jeg hvor jeg er på vei med ting, men det er ikke noe stress. Du snakker om gress, så vi ses etterpå. I hvert fall, Baba Ramdev er en sånn fucking hinduistisk guru. Han påstår, og 100 000-vis av mennesker følger han og hans tro og lære. Han påstår at han kan kurere AIDS ved hjelp av yoga. Ok, han har sagt vi trenger seksualundervisning, vi trenger prevensjon, vi trenger engang å prøve å finne en kur for AIDS. For vi har allerede kuren. Yoga. Okay. Og vær helt, det her mener jeg 100% seriøst. Og tenk dere om i 2 sekunder før dere svarer for dere selv. Hadde det ikke vært litt morsomt hvis han døde av AIDS? Men vær ærlig nå, cheap for han selvfølgelig, men han var jo sinnssyk. Jeg tenker på alle etterfølgerne hans, de som faktisk tror på pisspratet hans. Så nå må man begynne å rasjonalisere og argumentere for at det faktisk var selvmord. Hvorfor kurerte han ikke bare seg selv? Hvorfor sluttet han med yoga? Hvordan fikk han AIDS? Han er en religiøs leder, han er faen ikke lov til å pule en gang. Han må ha vært en skjetten dass på Irish Cat eller etter han. Hvem faen vet hvordan... Hvem vet? Hvem vet hva de er guruene gjør når de er på turné? Jeg bare leser det. Liksom jeg hører om sånne folk og mister trua på menneskeheten totalt. Det er derfor jeg ikke forstår folk som er humanister. Hvor det liksom er sånn, ja, jeg tror ikke på Gud fordi jeg er et rasjonelt menneske, men jeg er en humanist, jeg tror på menneske. Ok, hvorfor er det mer rasjonelt å tro på menneske? Hvor er dine bevis for menneske? Ja, men, og det er så enkelt og billig, fordi menneske, vi er ett dyr av mange dyr. Så det eneste bråket som ikke irriterer meg er når folk skal si til Roger at de elsker han. Det er helt ok. Bare avbryt meg når som helst for å si det. Hvorfor er du en humanist? Du har bare funnet det nærmeste dyret du kunne finne, menneske. Det finnes bedre dyr her ute. Hva med delfiner? Nei, ikke delfiner hyggelig. Det er ikke noe delfinskapt global oppvarming. Delfiner voldtar ikke planeten. Jeg er en delfinist. Det er det jeg skal på gravsteinen min. Det er det jeg lever etter. Delfiner voldtar ikke planeten. Delfiner voldtar av og til mennesker. De prøver å voldta mennesker. Det var, for i VG for mange år siden så var det en artikkel om en nordmann som hadde vært i et eller annet eksotisk strøk og svømt med noen delfiner. Og så... Plutselig så sto det at han kjente det han trodde var en delfinfinne som presset mot siden av låret. Det er den nye Eiffeltårnet i buksa di, er du glad for å se meg? Det var bare delfin som var kåt, så han prøvde å voldta mennesket. Men det er jo selvforsvar. Jeg mener, delfin prøver å voldta de som voldtar planeten. Jeg mener, det er minus og minus.
jeg liker en delfinkuk i ræva. Det må du lære deg å leve med. Det er en del av gamet. Ikke være en humanist, for en billig jævla. Og problemet, folk har et selvbilde som ikke står til virkeligheten. Jeg mener, psykologer har gjort det samme eksperimentet i mange forskjellige kulturer og kommet frem til de samme konklusjonene. Folk flest, hvis de er ærlige, tror de er penere enn gjennomsnittet. Folk flest tror de er smartere enn gjennomsnittet. De har til og med gått og pratet med folk som på sykehuset, folk som akkurat har forårsaket bilulykke. Et flertall av dem tror fortsatt at de er over gjennomsnittet gode sjåfører. Det er mennesker. De som har mest realistisk selvbilde er deprimerte mennesker. Skål for meg! Si hva du vil, men jeg er i hvert fall et realistisk selvbilde. Men det hjelper ikke akkurat livet mitt så veldig bra. Det er ikke så veldig hyggelig når jeg sier til psykologen min at ja, vet du, jeg hater det jeg ser i speilet. For han sier bare bra. Nå nærmer vi oss sannheten. Du har i hvert fall et realistisk selvbilde. Du suger som menneske, det skal du ha, og du vet det, faen. Det er ikke hyggelig. Jeg skulle ønske jeg hadde bedre selvtillit. Jeg har en kompis i Trondheim som er kreftforsker, og han ryker. Det er faen meg selvtillit. Det. Og så sier han at kollegaene hans, de ser stygt på han når han står og kreftforsker, og så springer han ut og tar seg en sigg. De burde jo for faen se opp til han. Han tror jo på det han holder på med. Alle kreftforskere burde tvinges til å røyke. Bare for å motivere dem på jobb, ikke sant? Du, se hvor... Gi kreftforskerne noe investert i det. Gi dem litt flamme under ræva. Litt mer flamme under ræva, litt mindre Facebook, så skal vi faen meg løse denne kreftgåta før du aner det. Det er bare... Folk har selvtillit. 99% av alle dyrearter som noen gang har eksistert på jorda gjennom tidene, er blitt utrydda. Men vi tror vi er spesielle, for vi er mennesker. Vi har Viagra og iPad. Hva kan gå galt? Vi er rustet mot absolutt alt. Hvem bryr seg om global oppvarming? Det er deprimerende. Gjennomsnittlig lever. Per-Willy Amundsen, som er FRP sine humanetiker og moralfilosof nummer én, han er der med seg klimapolitiske talsmann. Før han ble klimapolitisk talsmann, så var han innvandringspolitisk talsmann. Og det innvandring og klima har til felles for han, er at han synes at ingen av delene burde eksistere. Som en ærlig posisjon. Men han har i hvert fall gått ut og sagt at global oppvarming, menneskeskap og global oppvarming, det er bare pissprat. Det er sola som varmer jorda. Ok? Det setter jo en jævla vanskelig posisjon, for hvem skal du høre på? På den ene siden har du 98% av alle klimaforskere. På den andre siden har du Per Willy. Og noen klimaforskere som er sponset av oljeindustrien for å si at det er en sosialistisk konspirasjon. Hvem skal du høre på? Det var et helvete å bo med Per Willy Amundsen, og han sier at nei, det var ikke jeg som svidde maten, det var ovn. Det var ingenting med meg å gjøre. Ja, jeg skrudde ovn litt for høyt, men jeg. Ovn er ikke menneskeskapt. Jeg skal vende på 6. august 1945. Så gikk det en eller annen jævel nedover gata i Hiroshima og tenkte, jeg er faen meg spesiell. Jeg bor i verdens beste by, i verdens beste land. Håper han innså hvor feil han tok for atombomba smalt. Og alt han noen gang har vært glad i forsvant. Jeg mener ikke å være deprimerende. Jeg sier bare at gjennomsnittlig levetid for enhver dyreart på jorda er 100 000 år. Rundt 100 000 år. Det moderne mennesket er rundt 100 000 år, så jeg er ikke deprimert når jeg sier at jeg tror det nærmer oss slutten for oss. Jeg er bare realistisk. Det finnes ingen som har en 100 år gammel bestefar som sier at jeg tror livet mitt snart er over. Begynner å anklage han for å være negativ. Kom igjen, bestefar! Livet ditt har jo ikke begynt enda! Jeg er litt Viagra og en iPad. Dette kommer til å ordne seg. Jeg kommer til å leve evig. Nei! Det er over. Jeg vet ikke om jeg burde tenke sånn her, for det er deprimerende å tenke sånn, men derfor er det av og til skulle jeg ønske jeg var enda dummere. Altså enda dummere enn jeg er, fordi jeg tror jeg har det ok i livet mitt, fordi jeg er ganske middels intellekt. Hvis du er veldig smart, så må du jo ha det horribelt. Hvis du virkelig klarer å ta inn over deg all verdens lidelse, så må du ha det helt jævlig. Men hvis du er stokk dum, har du noen gang truffet noen som er stokk dum og leise? Det går ikke an å være dum og deprimert. Det er det som å være nekrofil og prippen. Jeg
Jeg puler lik, men kun fordi de ikke visker stygge ting inn i øret mitt. Hygienisk og nekrofil. Elsker lukta av grønnsåpe mens likormen pipler under forhuden. Nei, det går ikke. Ikke sant? Så jeg skulle bare ønske jeg var enda dummere noen ganger. Sånn så er jeg bikkje, strihåret dachshund, som heter Chomsky Dog, som kanskje den dummeste skapningen jeg noen gang har truffet i mitt liv, men uten tvil den gladeste. Han så jævlig glad. Ingenting til for å gjøre han overfornøyd. Du bare tar han ut og pisser en gang, og så han pisser rett ned for trappa, og så begynte pissene å renne nedover bakken. Han ble så jævlig glad. Halen begynte å gå som en propell, for han tenkte endelig noen som vil leke med meg. Han sprang etter pisset sitt nedover bakken. Jeg bare sto der og følte total jævla misunnelse. Jeg var sånn, faen for en heldig jævel. Han har du. Tror å være så stokk dum. Men det er ingenting. Det er ingenting jeg kommer til å få oppleve i livet mitt som kommer til å være i nærheten av så fantastisk. Som det er. Ingenting jeg kommer til å oppleve kommer til å være en tiendedel av den gleden han følte. Liksom, neste gang jeg ser Roger Nilsen på scenen, eller min sønns første skoledag, eller pavens begravelse. Ingenting kommer til å være en tiendedel av den gleden som bikkja mi følte når han fant meningen med livet i sin egen avføring. Han er en minigud. Han er en håret liten minigud med jævlig dårlig ånde. Jeg fikk bare lyst til å lobotomere meg med en gang, for han har faen meg funnet meningen med livet. Vær stokkdom. Og ingenting. Vi fikk han kastrert. Jeg fikk han kastrert bare fordi jeg tenkte, skal se om ikke det bryter han ned. Ikke bare derfor han ble kastrert. Det var også... Det var et helvete for han når det var løpetid, og... Så vi måtte få han... Og bakgrunnen... Bishop, han er en dachshund, og dachshundene er av en eller annen grunn predisponert for å være altfor glad i å spise hundedrit. Som er greit på vinter når det er frosen hundedrit, men det er noe helt annet på sommeren når han står og slurper i seg en dose med smelta hundeavføring. Det er det sant. Og når han finner hesteavføring, det er faen meg et basseng av avføring som slurper i seg. Da sier jeg bare til han, Gud, jeg elsker deg hele mitt hjerte, men fy faen, du er mot by, du. Det er som å høre dama mi på soverommet. For jeg vil gjøre ting for deg. Det er en annen historie. Men i hvert fall så, jeg skal ta bikkja mi for å få han kastrert. Og rett utenfor dyrlegen så er det jo et gressplen full av avføring, fordi det der hundene driter rett før de blir avlivet, eller hva enn det er. Og det tydeligvis smaker dritten ekstra godt da, for han bare stupet frem og prøvde å spise hundet dritt, og jeg dregde han og sa, faen, jeg er så jævla lei av det her. Og så gikk vi inn, og så ble han bedøvd og kastrert, og så hentet jeg han 5 timer etterpå. Men hele tiden etter kastreringen så var han så jævla lydig. Og jeg kunne ikke forstå noe, for han totalt gitt faen i alle ordre jeg ga før han lærte. Kom hit, han fuck off. Nå plutselig etter kastreringen, så var han så utrolig lydig. Så jeg tenkte, kanskje det her er en positiv bivirkning av det at han er kastrert. Men så tenkte jeg, vent det, hvordan foreløp denne dagen seg i hans begrenset hode? I hans hode så gikk vi jo bare tur, sånn som vi alltid gjør. Han prøvde å spise hundedrit, sånn som han alltid gjør. Jeg rev i han og sa, jeg er så jævla lei, sånn som jeg alltid gjør. Men denne dagen fikk jeg faen meg nok. Jeg løftet han opp, bært han inn i det nærmeste bygget, fikk han bedøvd, og så fikk jeg begge ballene skjært av han. Bare for å statuere et eksempel. Er det rart han er lydig? Han er jo livredd for hva jeg skal skjære av neste gang. Han tenker, det er ikke som... Det er ikke som om denne jævelen gir en advarsel og skjærer av en neggel først. Nei, han går rett for ballen. Hva er det neste av? Det er selvfølgelig kuken det neste jeg går for. Han er jo faen meg så lydig nå. Jeg trenger ikke engang å rope på han. Jeg bare tenker, Chomsky, der kommer han. Vi er på et telepatisk plan, ja. Jævla kjipt å tenke på han nå, fordi nå er han sikkert på vei hit fra Oslo. I helvete, så jeg har lyst til å beholde kuken min. Vi får se. Lær deg å hente posten min, så kanskje du får måle kuken.
Men du skjønner jo liksom verdien av å være diktator, fordi den, han later fortsatt så han glad i meg, men innerst inne han livredd. Bare bruk vold, så funker det. Mm. Jeg tror mange ganger om å være diktator, bare fordi det... Det ingenting som ville vært ulovlig. Alt ville vært ulovlig. Drap og voldtekt ville vært ulovlig også. Ankelsokker ville også vært ulovlig. Ledert ankelsokkerbrukere inn i klasse A, B og C-forrædere og henrettet den. For det er bare uakseptabelt. Så fremst du ikke bruker handsker som går opp til knoklene i tillegg, så må du slutte med ankelsokker. Nasjonalisme er sikkert overt. Ulovlig. Alle som var glad i nasjonalisme som idé, freaket jo helt ut etter 22. juli. Breivik av nasjonalisme er et dårlig navn. Så. Vi skulle ha en som heter Bjørn Sterk, som hadde en av blogger, som hadde en kronikk i Aftenposten, hvor han argumenterte for god nasjonalisme. Det vi som nordmenn fortsatt kan være stolt over etter 22. juli. Og et av eksemplene hans var det at vi oppdaget Amerika. Du skraper faen meg bunnen av bøtta av argument allerede på første argument. Vi oppdaget Amerika. Hva faen er du snakker om? Aldri oppdaget. For to uker siden oppdaget jeg en fettklump på baksiden av leggen min. Jeg var overbevist om at det var en svulst. Nei, det var bare en fettklump. Ja, men det var min Kon-Tiki-ferd, ok? Faktisk Thor Heyerdahl har innbilt ankelkreft eller et eller annet. Nei, men jeg har aldri oppdaget noe. En lat faen. Men jeg går ut ifra at han refererer til Leif Eriksson, som visst nok oppdaget Amerika for 1000 år siden. Men igjen, det er så, så jævla arrogant måte å se det på. Jeg tipper Amerika bare var der, og så kom Leif Eriksson. Du oppdager ikke noe som bare er der. Du oppdager en kur mot polio, men han kom på besøk til Amerika. Ok, det er stor, for du oppdager ikke. Noen har invitert noen for å sjekke den nye kåken din, og så kommer de og sier, ah, hei, ah, jeg oppdager denne leiligheten. Der. Plutselig handler det om meg. Nei, du kom på besøk. Faktisk, jeg føler Leif Eriksson kommer i land i Amerika. Første indianeren han ser, sier han, oppdager deg! Oppdager deg! Indianeren sier, jeg liker ikke gjemsel med deg, din pikk. Jeg vet ikke engang hvem du er, men slå deg ned. Men jeg har en sivilisasjon å drive. Så ble han snurt og dro igjen, så gikk det 400 år, og så kom Columbus i land i Amerika. Første indianer han så, oppdaget det! Indianer bare, ikke det her pisser på nytt igjen! Tippoldefaren min advarte meg mot det. Jeg leker ikke gjemse med det, men slå deg ned hvis du vil. Columbus sier, jo du leker gjemse med meg, og regelen er den som ikke har gjemse til nå skal utryddes. Herlig vannkoppa fra Jesus. Ok, jeg er en god kristen. Norge ble oppdaget i 1961, for da kom den første indianeren til Norge. Ingenting som skjedde her før den tiden. Et øde landskap med primitive mennesker. Så jævla merkelig. Gud, den første nordlendingen her. Den første nordlendingen her. Oppdager deg. Hvem blir den neste? Truls Svensson. Jeg var oppe i Nord-Norge, så hun sa, er du Truls Svensson? Jeg er blitt enda feitere og fått hyggelig humor. Hva faen som skjedde? Nei, det er ikke... Nei, det er en merkelig verden. Fuckings tid å fly når man... Ja. Jeg pleier å sende Obama meldinger på Twitter, men han svarer aldri. Han har vel bedre ting å gjøre. Faen meg, nyhetene var helt... Media i Norge var helt over seg når han ble gjenvalgt. TV2-nyhetene var helt... Jeg skal være på... Hvis Jesus kom tilbake den samme natten som Obama ble gjenvalgt, så hadde fortsatt hovedsaken på TV2-nyhetene vært Obama. Jesus hadde vært relegert til forresten på slutten av sendingen. Sier ganske mye om det politiske systemet i USA når en krigshissende barnemorder er det minst onde alternativet. Han vant idol for maktsyke, for han fuckes helt. Jeg føler journalister og pornostjerner mest på Twitter. For det er i hvert fall en variert Twitter-feed. En av mine favorittpornostjerner er Belladonna. Kjenner dere til Belladonna? Ikke? Ja, takk.
En applaus for Belladonna og Roger Nilsen. Det er det jeg vil ha. Det, de driver på mange måter med det samme. Bare, altså, Belladonna er helt jævla fantastisk. Belladonna er liksom egentlig en gudsgavet underholdning. Hun lever av å ta balltræ opp i rassholdet. Men alle hennes Twitter-oppdateringer handler om at datteren trives i den nye barnehagen. Som bare er sånn... Kjipt! Det er det siste du vil tenke på når du ser en video hvor Belladonna står og smører inn balltræet. At jeg håper ungen hennes går overens med de andre ungen. Folk ryser seg og går når jeg begynner på pornomateriale. Det er første gangen. Mer sosial relevans. Men det har virkelig fått meg til å tenke, hvordan er det for Belladonna å hente ungen sin i barnehagen? For hun er jo en kjent pornostjerne. Ikke sant? Jeg er ikke noen kjent person i det hele tatt, men alle i barnehagen til sønnen min vet hva jeg gjør for noe. Så hvis jeg har gjort det sånn som i høst, så med en feiltagelse la jeg ut et bilde på Twitter som inkluderte en del av kuken min. Totalt fulle feiltagelse. Men noen som er sjef i barnehagen så bildet. Det var det de snakket om den uka. Så det var flaut å hente ungen min i barnehagen, men rassholdet mitt var jo balltræfritt på bildet, om ikke annet. Du så jo ikke engang ræva mi. Jeg husker ikke hva som foregikk på den kvelden. Men... Så hvordan er det for Belladonna å hente ungen? Hun er kjent pornostjerne. Det må da være situasjoner hvor hun henter ungen, og hun treffer en barnehageonkel som kvelden før så på internett, på alle fire med to knyttnever i hver kroppsåpning. Og så må han stå og gjøre småltåk med henne nå, og bare, det har regnet mye i det siste. Lille Louise går veldig godt overens med alle ungene, spesielt guttene. Hun virker veldig glad i guttene. Genetisk predisponering. Stå og prate piss med henne når han egentlig bare har lyst til å spørre, hvordan glidemiddel bruker du for å få to knyttnever inn i kjeften? Du er så jævla villig til å offre deg for våres underholdning. Det... Skål! Ja, jeg vet hva faen, jeg ser ikke så mye sånn her syk porno. Jeg liker ikke sånn her gaping anal og... Jeg vet hva faen. Men det er nesten litt forstyrrende at sønnen min vokser opp i en verden hvor han liksom har det sykeste jævla porno om to tastetrykk unna. Jeg måtte gjøre en innsats for å finne den porno. Jeg er redd han skal bli bortskjemt. To trøkk, der er bukkakepono. Det var skam involvert når jeg skulle få tak i bukkakepono. Okay? Har du ikke sett bukkakepono når det bare... drukner dem i sæd? Det er det som er... Tsunamien som traff Japan i fjor ødela bukkakepono for meg. Fordi det å skulle runke til små asiater som hiver etter pusten var bare helt feil. I den tiden, det var sånn... Men tenk på tragedien! Dere er de første som virkelig flirer til den vitsen. Alle er virkelig sånn... Helt feil. Nei, men... Man blir så jævla vant til å ha tilgang på det hva enn du liker seksuelt på internett. Jeg tenkte først over det, for jeg skulle være i Tyrkia en uke med Vidar Hodnekvam. Det er sikkert noen som vet hvem han er. Det er hyggelig. Norsk komiker med null sexappeal. Vi skulle være der en hel uke. Jeg hadde en ny laptop med meg, så jeg hadde ingen porno lagret på maskinen min. Men jeg tenkte, jeg kommer jo her på internett. Men alle de jævla porno-siden, UGIS og X-Porn, ingenting funket. Det kommer opp et stort jævla forbudsskilt. Det burde vært en ståkuk inni forbudsskiltet. Ingen skal ha det artig. Og det var da det slo meg. Det er jo et muslimsk land. Porno er ulovlig her. Så jeg har ingen tilgang på porno. Og jeg gikk rett inn i sjokktilstand, for jeg tenkte, hva faen skal jeg gjøre nå når jeg runker? Skal jeg bruke fantasien min? Det er vel 1990, er det ikke det? Jeg har ingen fantasi igjen. Det er ingenting som foregår inn i høyet mitt. Jeg skal ha en seksuell tanke, så kommer det opp www.youporn.com. Ingen, jeg sneker meg til og med inn til Vidar Hodnekvam mens han lå og sov for å se på ræva hans. Bare tenker, kan jeg få noen runkeinspirasjon ut av det her? Jeg liker en runkete speilbilde mitt, det hjelper meg ikke. Så jeg ble desperat. Så tenkte, siste tanken hadde vært, ok, det finnes deilige damer i bassenget nedfor balkongen. Men jeg slo meg, dem er bare der på dagtid.
Og jeg er ikke i den aldersgruppa hvor det er sosialt akseptabelt å stå og runke på balkongen. Regelen er det må være under 8 år eller over 75. Da er det søtt, da er det familieunderholdning. Da er det, opps, det skjedde noe morsomt i Alanya. Åh, se, bestefar fikk den faen meg opp. Hent spillrefleksen. Knips noen bilder. Kom igjen. Har vi noen bilder å sprite opp begravelsen hans med? For det kommer til å bli traurig. Vis at han koset seg på slutten, eller? Åh, lille junior fikk sin første ståkuk. Knips noen bilder. Vi sprite opp konfirmasjonen hans, for det kommer til å bli helt jævla tragisk. Du står og runker på balkongen i en alder av 33 år, så det betyr en kveld i et tyrkisk fengsel, og det er jeg faen ikke klar for. Jeg har sett Midnight Express, jeg har innsett mine begrensninger, så jeg lot bare være å runke. En uke uten runking. Glatt. Og det var ingen problem, og det var det som var så jævla skummelt og deprimerende, det at det ikke var vanskelig å gjøre det. Fordi jeg, i hodet mitt så spurte jeg tilbake 10 år til da jeg var 23, for da ble jeg omskjert. Altså, de kappa forhuden av kuken min. Jeg gjorde sånn, men jeg mente sånn. Jeg kappa forhuden av kuken min, og jeg gjorde det. Først og fremst bare for å gi meg selv mer tyngde når jeg diskuterer Israel-Palestina-konflikter. Jeg mener, jeg er en akademiker først og fremst, og så... Og så hadde jeg for trang forhud, det skal sies. Jeg hadde for trang forhud også, så det var... Det var virkelig to fluer med et knivsnitt der. Og det var jo helvetes ubehagelig. Men det hele, det tok meg... Det er sikkert flere år før jeg klarte å mote meg opp til å gjøre det. Og jeg husker de la... Når jeg endelig hadde gjort... Det var mens jeg bodde i Trondheim, så la de meg ned på operasjonsbordet, og så hadde de med sånn teppe foran... Rett over magen, så jeg ikke skulle se hva som foregikk. Og så ga legen en bedøvelsesprøyte i kuken min, og så ventet han litt, og så begynte han å skjære. Og med en gang han begynte å skjære, så kjente jeg, det er noe som ikke er rett. Så jeg måtte bare si til han, ikke for å være vanskelig her, men jeg tror ikke jeg har fått nok bedøvelse. Og da sa han med en gang, opps! Og så hentet han sprøyte nummer to. Som han hadde glemt å sette den andre bedøvelsesprøyta i kuken min. Som om ikke jeg har angst nok når jeg ligger der. Det siste du vil ha er en glemsk lege. Åh, faen var han på fylla kvelden før. Han står bakom teppet og svetter tequila. Jeg tenker jeg skulle aldri shotta i går kveld. Jeg er skjelven på handen her. Jeg tenker, vet han engang hvorfor han er på jobb? Så står han der og tenker, var det en kjønnsskiftoperasjon? Eller var det en omskjæring? Jeg kappet av ned for kukodet. Den gyllene middelvei, så blir ingen forvannet. Nå skal jeg sa til han, hvis jeg kommer meg gjennom det her med syken i behold, så kan jeg komme gjennom absolutt alt. Og han sa med en gang, jeg er helt enig med deg. Det siste du vil høre, jeg sverger noen jakter, han sa. Jeg vil ha noe betryggende pissprat fra deg, ikke sant? Og det, bare det å få skjært noe av kuken er rart for en type, fordi jeg er ikke noe stor kuk i utgangspunktet, så for det å få skjært noe av kuken min, det er sånn... Men det gjorde nesten at jeg følte meg litt sånn, jeg følte meg som et bedre menneske, jeg ble rett i ryggen, for jeg... Han skjerte av forhuden, og jeg tenkte bare, ta det lille jeg har. Jeg følte meg som en tigger som ga til veldedig, vet du. Det var liksom... Jeg håper bare det kan mette en munn. Det er alt jeg ber om. Det er alt jeg håper på. Men... Poenget mitt var... Poenget er at legen sa etterpå at du er en ung mann, men du må vente minst 5-7 uker før du tilfredsstiller deg selv manuelt, eller hvordan en jævla fint ord han hadde for runke. Og jeg var det i 7 dager. 7 dager så runke jeg, for jeg var dum nok til å sitte og se på porno med fucking sting. Hele skrittet mitt så ut som tomatsuppe med sånne jævla små pølser. Men jeg sitte og se på porno, så jeg måtte runke. Jeg fortsatt kjente stingene gnudde mot innsida av handa mi, men jeg klarte å gjøre meg ferdig. Jeg runket dagen etter å ha tatt speed. Dere har tatt speed. Selvfølgelig har dere tatt speed. Vi er i os. Ok? Dagen etter å ha tatt speed, fucking... Blodårene i kuken din trekker seg helt sammen. Det er ingenting igjen. Men jeg presset blod inn i det jævla. Kukblodårene mine skrek som Josef Fritzels datter. Nei, pappa, ikke mer. Jeg presset på. Kjørte det inn. Fordi jeg brydde meg. Faktisk.
Og jeg googlet speedsperm. Jippie for meg! Fordi jeg faktisk... Fordi jeg brydde meg. Jeg hadde en ung mann med håp i livet. Okay, så det var 23 år. Spole 10 år frem i Tyrkia. Å, jeg er ikke pona, jeg gidder ikke å runke. Det er ikke overtydelig visuell stimulans. Jeg kunne runke til værmeldingen. Seriøst, værmeldingen på NRK. Kristen Gislefoss. Gud velsigne hans minne. Når han kom med det lure lille smilet sitt, jeg har faktisk sendt proteinene flytende gjennom møtet. Faktisk, det er cock-tease han var. Jeg tenker på Vidar Theisen i grava for å holde meg lenger nå. Hjelper ikke. Som sier mye om hvor jævla sexy han var. Ja, nei, så jeg vet det faen. Hvordan doper det mye av her utenom marihuana? Dag Sørås! Speed. Åh. Det er en narkoman jeg ikke ville vært. Hei, sett meg på en dose av selvhat og alkoholisme. Det tror jeg kommer til å få meg gjennom livet mitt. Jeg pleide å ta en del kokain når jeg studerte. Jeg husker ikke så mye av studiet. Det eneste jeg husker av studietiden min er at jeg drakk ganske mye, og så tok jeg mye kokain, og så fikk jeg A på mastergrader. Så hvis det er noen studenter her med dårlige karakterer, så bare, hei. Lær av mine feil. Jeg måtte slutte med kokain, liksom alt sånn her. Jeg var aldri avhengig med det, en gang i måneden, eller hva faen det er. Sist gang jeg tok kokain, så snakket jeg om Al Pacino i 3 timer. I strekk, liksom, jeg hadde ikke en pustepause engang. Jeg vet ingenting om Al Pacino heller. Liksom, jeg hadde sett Scarface og Gudfaren 2, men... Jeg vet ikke helt hvordan jeg forklarer en 180 minutter lang monolog om privatlivet hans. Faen, jeg har aldri truffet fyren engang. Du lærer en del om deg selv, det gjør du virkelig. Norsk narkotikapolitikk er jo helt jævla pervers. Hver gang du hører Arne Johannesen, lederen av Politiets Fellesforbund, er vakuumet av et intellekt. Uttale seg om noe, for det er fucking pikkpingle av en kuk. Altså, han er bare sånn... Altså, han har en kronikk i Aftenposten hvor han skriver at «Vel, du må huske på at det er mange ungdommer som ikke prøver narkotika, og en av hovedårsakene til at de ikke prøver narkotika er at narkotika er ulovlig». Åh, det er derfor de ikke prøver narkotika. Nei. Derfor ikke jeg prøvde sex før jeg var gammel nok heller. Av respekt for loven. Det hadde ingenting med tilgang å gjøre i det hele tatt. Nei, nei, nei. Kunne gjort det når som helst hvis jeg ville, men... Ventet her, 16. Ingen. Han sa at vi kan ikke gi metadon til heroinavhengige. For hvis staten gir metadon til heroinavhengige, så er det som om staten er en narkolanger. Har du vært på vinmonopolet, din pikk? Staten er en narkolanger, ok? Jeg er ferdig med det. Hørte dere om den der... Husker dere den narkokannibalen i Florida før sommeren? Han er fyren som spiste halve ansiktet til en uteligger. Husker dere? Det var Dagbladet som kalte han narkokannibalen. Det var overskriften, narkokannibalen slo til. I samme artikkel påpekte de at blodprøven var ikke kommet tilbake, så ingen visste om han var ruset på noen ting. Men han var narkokannibalen, uansett. Ja. Spekulerte Dagbladet om at kanskje han gikk mest sannsynlig på LSD. Det var derfor han klikket og spiste ansiktet til en mann. Du vil aldri skrive det hvis du hadde prøvd et psykedelisk rusmiddel. Ingen som tar LSD og spiser ansiktet til en mann. Du har ikke tid, Du har nok med å få universets sannhet og spøtta i ansiktet ditt i lysets hastighet. Det er ikke sånn du snakker med fucking trær ute i skauen og tenker «Å, jeg har lyst til å spise et ansikt». Nei, fokus. En ting i slengen her. Det er ingen som er så gudommelige multitasker at du tar LSD og spiser et ansikt. Det er en ting i slengen. Det er som å få resultatet på... Hvis du tar LSD og spiser et ansikt, det er som å få resultatet på... Farskapsprøven og resultatet på HIV-testen. Vi skal inn i hver sitt øre samtidig. Og du har full kontroll. Nei, det er ikke det, faen! En ting i slengen her. Hva betyr positiv? Må jeg begynne med yoga nå? Faen! Hvem hadde trodd det? Og så visste det seg. Så kom blodprøven tilbake. Fyren hadde bare røyket marihuana. Det var det eneste han hadde gjort. Gåta er løst. Han var sulten.
han spiste ansiktet. Ikke legg skylda på LSD når den bare er dårlig politikk overfor fattige mennesker, faktisk. Nei, det bare absurd. Loven er trivial. Så fremst du ikke en jævla psykopat som har lyst til å... Så fremst du ikke har lyst til å gjøre noe for å skade andre mennesker, så er loven trivial. For jeg mener, loven er... Jeg liker ikke når folk sier at de følger loven fordi det er loven. Det høres ut som en tanketom robot da. Det er bare, loven er loven. Nei, jeg følger min egen moral og min egen samvittighet. Og stort sett følger min moral og samvittigheten den samme stien. Men når loven og samvittigheten min skiller vei, nei, jeg følger samvittigheten min, for jeg har lyst til å ha det litt artig før jeg døde. Ok, jeg har ikke lyst til å skade noen, men... hvis du virkelig følger loven fordi det er loven, hvis det blir ulovlig å leve i morgen, ville du drept deg selv frivillig? Nei, mest sannsynlig ikke. Fuck it, slapp av. Fuck it. Jeg prøvde å forklare dette poenget til mora mi, og mora mi, hennes e-mailadresse slutter på domstol.no. Så hun var lettere uenig med meg i mitt resonemang. Og hun sa selvfølgelig, du må følge loven fordi det er loven, det er sånn du bygger et sivilisert samfunn. Jeg må si, morsom, hver gang vi har vært i Sverige i lag, så har vi hatt ulovlige mengder. Kjøtt, tobakk og alkohol med oss over grensa. Hvordan forklarer du det? Og hun sa, det stemmer kanskje, men jeg har hatt veldig dårlig samvittighet hver gang. Veldig dårlig samvittighet! Er det ditt argument? Er det derfor vi high five straks vi kommer over grensa? High five for dårlig samvittighet. De lærer aldri av våre feil. Nei, du brøt en lov som det ikke føltes gal å bryte. Loven forandrer seg hele tiden. Det bestemmes av politikere. Skal det være din moral? Det var ulovlig å være homofil i Norge frem til 14. april 1972. Etter mora mi sitt argument så var det umoralsk 13. april, og så ble det moralsk 14. april. Faen, den tanken der. Jeg skulle ønske jeg levde da. Var homo og hadde en type. Jeg skulle gjort et sosialt eksperiment. Jeg skulle revkjørt den jævelen som faen bare stilt han opp utenfor Stortinget 5 minutter før midnatt 13. april. Bare pumpa på og slå han på ræva og sagt, er det ikke ekstra godt fordi det er ulovlig? Se opp på Stortinget mens jeg jukker på her. Jeg skulle prøve å få 2 knyttnever inn i kjeften på han og bare kjørt på. Se opp på Stortinget, de liker det ikke, det er ulovlig enda. Enda noen minutter igjen. Skulle jeg vente til 2 sekunder over midnatt før jeg kom i trynet på han? Han har sagt, åh, det er 14. april! Svelg med god samvittighet, gutten din! Se opp på Stortinget og gurgle nå! Nå synes de det er ok! Dette er helt innenfor det som er akseptabelt. Hva faen er det slags jævla argument? Umoral. Homofili var umoral. Det er over 400 dyrearter som har dokumentert homofil oppførsel. Menneskeheten er en av dem. Faktisk, kjør på. Hørte dere om de homofile pingvinene i Kanada? Det er en zoologisk hage i Kanada som har en pingvinart som er i ferd med å dø ut. De har kun 5 hopingviner igjen. Så de skulle få flytte over 2 handpingviner fra USA for å sette unger på dem. Problemet var at de 2 handpingvinene virkelig fant ton på flyturen over. De vil kun pule hverandre en eller annen grunn. Konge! Følg, det er en pingvinist nå. Pingviner fucking rocker. Ha det artig. Jeg skal ikke høre en religiøs pikk. Hva faen er ditt argument mot homopingvinsex? Hver gang pingvinene har homopingvinsex, så gråt pingvin-Jesus. De begrenser sine muligheter for å slippe inn i pingvinhimmelen betraktelig. Nei, pingvinene er smart nok til å vite at det ikke finnes noen pingvin-Jesus. Faen er det du snakker om? Jeg har en homofil kompis i Oslo som har startet en klinikk. Han er homofil, og han har startet en klinikk hvor han skal prøve å helbrede kristne. Jeg håper det blir å funke. Kanskje, men det blir... religiøse pisse. Derfor den første psykiatrirapporten, de som fant Breivik utilregnelig, var så absurd. For de sa blant annet at Breivik har religiøse vrangforestillinger. Det er smør på flesk. Han er religiøs. Per definisjon har han vel vrangforestillinger. Hva er det her slags jævla? Jeg var noen radiodebatt en gang med en journalistdame som var kristen og sa, Dag, du er aktivt antireligiøs. Og jeg begynte å rødde meg, for det er det fineste noen ganger har sagt det. Jeg mener, det er...
det er en ting når sønnen din sier han er glad i deg, men det her... Jeg gjør det jeg kan. Så den GAF-testen i første psykiatren, Global Assessment Functioning Score, de ga Breivik 2 av 100. Så var det en av Norges fremste eksperter på den typen undersøkelser som sa at hvis du får 2 av 100, så betyr det at du ikke engang i stand til å knyte dine egne sko. Som betyr at de 9 årene mens den jævelen planla og så utførte en ganske komplisert terrorhandling, så brukte han sko med borrelås. Ikke betvil autoriteten til norsk psykiatri. Det er bare sånn. Og av og til setter jo historien opp perfekte eksperiment. Sånn som når Anne-Kat. Hærland gikk ut i media og sa at hun har lyst til å påføre Breivik smerte. Først sa hun at hun skulle ikke prate om 22. juli i showet sitt. Og til sammenligning så var det jo ingen i USA som snakket om 11. september. Nei, fra 12. september tror jeg de pratet om det i USA. Men du vet best, Anne-Kat., humordronninga. Samme uka som hun sa at hun har lyst til å påføre Breivik smerte, sa fengslet at de er nødt til å finne noen som kan spille innebandy med Breivik. Jeg tenkte, her har du faen meg sjansen til å sette litt handling bak ordene dine, din falske fitte. Meld deg på det innebandy-laget. Gå for den skinnleggen, ok? Gjør det. Send han... Du vil påføre Breivik smerte. Send han i det minste en DVD av det forrige showet ditt. Kun hvis du er for dødsstraff. Jeg mener, vel og fucking merke. Kun hvis du er for dødsstraff. Så jævla bein har han, Anne-Kat. Sier så mye bra. Ungdommen utedags henger bare på smoothiebarer. Hva vil du snakke om? Jævla botox. Jeg snuser ikke engang, men det her er mine åpne. Og så sa de kunne ikke vise liveoverføring av Breivik sitt vitnemål av hensyn til de pårørende. Som var forståelig, men hvis man skulle vise hensyn til de pårørende, så burde man kanskje starte med å legge ned Dagbladet som avis. Som hadde den mest jævla horrible dekningen. Her er det Breivik drapp på byen 21. juli. Det var virkelig de som gikk fremst for å gjøre denne pikken til en jævla kjendis. Dagbladet er for journalistikk som analkule er for smykka. Det kan virke. Hvis du ikke har tatt på deg linsen, så er det sånn, er det her det samme? Ja, nærmere Åsyn så har det vidt forskjellige bruksområder. Og så var det lett å gjøre narr av kuken fordi han sa han har studert minst 15 000 timer på internett. Og det er sånn, ja, ja. Men sånn tenker norske journalister også. For noen år siden havnet jeg i en krangel med Anders Jæver, som er VG sin jævla gullgutt. Han skrev en artikkel om Noam Chomsky, som den amerikanske professoren som bikkja mi oppkalte etter. Han er smartere enn bikkja mi. Så skrev Anders Jæver, Chomsky er en kald fisk og har mange sett på som en holocaust-fornekter. Så skrev jeg en e-mail til Anders Jæver, hvor jeg skrev, hvordan kan du spre sånne her propagandistiske løgner, og hva er dine chill-referanser til at Chomsky er en kald fisk og en holocaust-fornekter? Anders Jæver svarte, og jeg siterer, hvis du googler Noam Chomsky og holocaust-denier, så får du mange treff. Det er en journalist i VG. Hvis du googler det og får mange treff, så er det faen meg sant! Av og til sier du må være litt mer kildekritisk, Anders. Og dette vil sjokkere dem hvis du googler Anders Jæver og barnepono. Får du mange treff? Han har en del å svare for. Virkelig. Hvis du googler Anders Jæver og barnepono, får du 386 treff. Sist gang jeg sjekket, og jeg sjekker ofte. Jeg sjekker faen meg ofte. Jeg sjekker så ofte at en gang skulle jeg bare google Anders Jæver, og da kom du opp, mente du barnepone? Får han faen meg ta på si kappe. Og når jeg hadde... Det beste er, når jeg hadde premiereshow i Oslo, så var VG der på firmafest. Så fucking Anders Jæver var på plass. Han sendte meg en Twitter-melding. Jeg forstår at denne diskusjonen vår som Chomsky fortsatt rir deg. Jeg bare, ja. Det kommer i det minste noe godt ut av det, for min del.
Den eneste vitsen jeg fortsatt synes er morsom å gjøre. Det handler om det fitta av en kvasi-journalist. Men det eneste som ble for mye for meg etter 22. juli var den Barna Regnbuen-samlingen på Jungstorget i Oslo, hvor 40 000 møtte opp for å synge Barna Regnbuen. Bare fordi Breivik sa han ikke likte den sangen. Det var derfor når Justin Bieber var i Oslo. Det var en del av meg som tenkte, ja faen, har Breivik sagt han ikke liker Justin Bieber? Hva annet kan forklare det oppmøtet her? Det er fantastisk. Jeg og Breivik. Ja, men det virker bare så billig, fordi han liker ikke den sangen, så derfor skal vi synge den. Ja, det er masse han ikke liker. Les manifestet, han er en ganske syk faen. En av de tingene han virkelig misliker, er at folk uttrykker sin seksualitet fritt og skamløst. Så vi burde heller ha en orgie på Jungstorget. 40 000 i en orgie. Det ville fått oppmerksomhet over hele jævla verden. Og de av oss som ikke har sangstemme kunne vært med. Uten å føle seg utilpass. Ikke sant? Det er en. Barn av regnbøen. Når begynte jeg? Det er ikke klokken. God tid, god tid. Ja, jeg har god tid. Jeg må... Ja, ok, null stress. Null stress. Jeg liker at du bestemmer døgnrytmen min. Det er godt å vite. Nei, jeg beklager. Det er ikke så jævla lenge igjen. Så bare faktisk... Gå ut og ta deg en røyk, du vil ikke gå glipp av noe. Men hvis Roger kan hente meg det shotet, så vil jeg, skal jeg virkelig suge det to ganger etterpå. Det er problemet med avstandsgrenser, det er liksom... Den flørtingen med nynazisme forstod jeg aldri. Breivik er nynazist. Hva faen er det Hitler har gjort som du er stolt over? Hitler hadde en idé om et tusenårsrike. Det var i 12 år, og så blåste Hitler ut hjernen sin i en bunker. Det er ditt forbilde. Lær av hans eksempel. Hva faen er tanken her? Hva er tanken her? Hitler, han prøvde, han feilet, han døde, og likevel fortsetter han å inspirere idioter, akkurat sånn som Muhammed. Det er den enda. Igjen. Dere har to rekorder nå. Dere er de eneste som har flirt på den vitsen. Og jeg husker ikke hva det andre var. Får du bråk med vaktene da, når du sier sånne ting? Beklager. Er Muhammed vakta her? Jesus Christ. Da har jeg flere spørsmål. Gitt og hente en pils og så stopp avkomsten. Takk skal du ha. Muhammed må da ha bedre ting å bruke tida si på enn å være fucking vakt på hos, mener jeg. Nei, men det er jo... Den der innocent som muslim, så har dere sett den filmen, den hatpropagandaen som... Laget et helvetes liv, visst nok i Midtøsten for noen måneder siden. Den filmen er så dårlig at selv som hatpropaganda er den jo ræva. Jeg kan ikke forstå hvorfor... Jeg kan forstå hatet mot Vesten og USA, men ikke bli sint på USA på grunn av den dårlige filmen. Jeg er sint på grunn av faktisk bombing og okkupasjoner. Du utviser bare et dårlig... Fokus på sinnet ditt når du blir sint på grunn av den filmen. Det er som å kritisere Genghis Khan, men ikke fordi han slakta millioner, men fordi han brukte pelskåpet. Han var ikke det moteikonet jeg hadde håpet på. Og nå med fucking... Mulla Krekar, som er så overdrevet cheap pick. Mulla Krekar er så overdrevet cheap jævel at han blir en parodi på et dårlig menneske. Mulla Krekar er som en Christian Varn-figur. I den forstanden, du vet ikke hva du hater mest av, figuren eller mann bak figuren. Det er sånn, det er nesten krone og mynt på hvem som er den verste pikken her. Christian, det der rikskringkastingen til Christian Varn kom på TV en dag og var fullsjuk. Det er dårlig gjort. Ja.
som å skjølle varm tran ned med sæd. Norges morsomste. Hvis Kristian Vahn er Norges morsomste, så fungerer ikke demokrati. Jeg stemmer Roger Nilsen. Men uansett, Mulla Krekar. Det som er interessant med den saken er at han er dømt for å ha drapstrua fire personer. Han er dømt for å ha drapstrua Erna Solberg, og det må man ikke gjøre. Og så er han dømt for å ha drapstrua Kjell Magne Bondevik. Nettopp! Hvem har ikke drapstrua Kjell Magne Bondevik? Har du aldri hatt internettilgang og promille? Kom igjen! Men det interessante er at han er dømt for å ha drapstrua to kurdere. De to kurderne gikk han etter fordi de hadde brent noen spesifikke sider av Koran. De samme sidene av Koran som Saddam Hussein i sin tid brukte for å rettferdiggjøre et kjemisk angrep på noen kurdere på 80-tallet, som inkluderte en del av deres familie. Så de hadde god grunn til å være sint på de sidene av Koran. Så den norske tingretten... Jeg elsker det. Enda mer. Den norske tingretten sier i dommen mot Mulla Krekar at koranbrenning er en uakseptabel handling. Smak på den i Norge i 2012. Koranbrenning er uakseptabelt. Altså, for det første, jeg er ikke noen fan av å brenne noen bøker. Men hva du vil gjøre med bøken du har kjøpt, er da opp til deg. Enten det er Nancy Drew, eller Koran, eller Hardy Guttan. Jeg er totalt faen. Hvis det er dine bøker, gjør med dem hva du vil. Bare ikke brenn biblioteket sin koran. Ikke brenn noen andre sin koran mens den står og leser den på pulfanskap. Da er det hatkriminalitet. Men hvis det er din koran, gjør hva faen du vil med. Og hvis koran er de hellige bok, flott for deg. Det er ikke flott, du tar feil. Men ingenting forandrer seg bare fordi noen brenner koran. Ingenting forandrer seg. Hva faen er det? Tankegangen. Han brann koran. Hva faen du prater om? Du kan brenne artenes opprinnelse av Charles Darwin. Vi er fortsatt apekatter. Ingenting forandrer seg. Våres DNA forblir den samme. Du brenner blekk på papir. Hvem faen bryr seg? Det er ikke som du plutselig får sjel fordi... Og nå, vi lever jo i en digital verden nå. Jeg laster ned Koran som lydbok. Fra Pirate Bay. Jeg lastet meg Koran spesifikt ulovlig for å sikre min plass i helvete. Og så måtte jeg slette Koran. Det var ikke ment som blasfemi, det var diskopprydding. Det var liksom... Jeg måtte gjøre plass til noe pregnant porn, eller... Nå er det Jeanette, 18 år, 6 måneder på vei, doggy style. Jeg tror du må tro at det sies, Mohammed. Du gjør det ikke for meg lenger, altså. Jeg trenger nye impulser når jeg skal komme. Nei, men hvorfor bryr du deg stress? Jeg kjøpte en burka til damen min. For 5 år siden var jeg i Afghanistan og hadde stendet for norske soldater. Det gikk ikke bra. Da kjøpte jeg en burka til damen. Skikkelig hardcore, mest fundamentalistiske fanskaper, hvor du ikke ser. Men jeg har enda ikke fått lov til å pule med burkaen på. Og jeg skjønner ikke hvorfor hun nekter meg det, fordi hva har hun å tape? Hun ser jo ikke en dritt gjennom det, faktisk. Kan jo virkelig late så det er hvem som helst. Hey, George Clooney, eller postmann. Late så det er Mohammed. Jeg tror du må pusse tennene og begynne å trene, Mohammed. Du er kanskje en profet, men pule kan du faen ikke. Alt... Det er faktisk latterlig at folk bryr seg om usynlige ting som ikke finnes. Jeg bryr meg om reelle ting, sånn at folk er voldtektsmenn og... Damer, vi bor på østsiden av Oslo, så jeg husker damen min skulle ta oss en joggetur en kveld. Og så sa jeg, du kan ikke jogge i Østmarka, du. Det er mørkt ute. Kanskje det står noen og venter på deg i busken. Og det er en frykt jeg aldri vil kunne forstå som mann, fordi... Hvis jeg hadde sagt til damen at jeg skulle ta meg en joggetur... For det første ville hun flirt seg ihjel, bare fordi jeg skulle ta meg en joggetur. Hei, lykke til, gutten min!
Jeg kunne sprung gjennom Østmarka. Det eneste jeg ville vært redd for i hjertet mitt. Det er ingen som står og venter på meg. Det er ingen i busken med en halvjekk og ståkuk og tenker, håper det kommer en god bit på 100 kilo forbi. Det har jeg ventet på hele kvelden. Det er en eller annen feit faen med et svett rasshold. Det er det jeg håper på. Kommer det aldri ut? Jeg blir aldri voldtatt. Det betyr at likestilling har ikke gått langt nå. Jeg gidder ikke engang å drepe meg, for hvor mange biter må du partere meg opp i før du gidder å klare å bære bort det, faenskapet her? Det var en av seksolog også i sommer som sa at det er greit for foreldre. Foreldre burde ikke ha noe problem om å ha sex foran ungene sine, så fremst ungene har mulighet til å forlate underveis. Altså, så min taktikk med å låse døra og så pulle foran ungen min, det er feil. La han ha i fluktrute, han er jo bare 4 år. Jeg tenkte, lær han hva han ikke skal gjøre. Det var det han sa, seksologen sa ingenting om alder. Hva hvis ungen din er gammel nok da? Sett å ta bilder til Instagram, og det var jo sånn at han tar notater og faenskap. Men jeg tror kanskje det er ok. Pul foran ungene dine. Når jeg var 5 år, så fersket jeg foreldrene mine, og de pulet. Det var en sånn klassisk greie, hvor jeg bare kom inn, og der lå dem. Og jeg tror ikke det gjorde noe permanent skade med psyken min. Det er det eneste jeg kan huske fra jeg var 5 år gammel, men... Hvor ille kan det være? Hvor mye annet interessant skjedde enn jeg var 5 år? Det eneste jeg tror det gjorde, er at av og til tenker jeg sånn, faen, hva skal jeg gjøre når det her ikke funker lenger, når det er enda færre folk som møter opp, og enda mange... Hva skal jeg gjøre? Jeg har bestandig vært fascinert av bryting, men jeg tror det at jeg fersket foreldrene mine ødela i potensiell brytekarriere for meg. Fordi når jeg kom inn, på soverommet. Jeg husker bare at faren min hadde mora mi et slags hodelås. Og hun bare ropte, jeg gir meg, jeg gir meg. Jeg trodde det var bryting. Så jeg trodde, de neste 5 årene trodde jeg brytereglene var sånn at den som taper blir pult. Best å finne seg en annen i høy. Skriv noen vitser, din pikk, for det her er ikke for deg. Vi skal snart finne finne i avslutning, men... Jeg må se faen meg sterk. Jeg gifta meg i sommer. Faen meg spesielt. Dette må jeg... Jeg håper buinga overgår klappinga, for jeg trodde det her var mitt publikum. Jeg hadde ikke lyst til å gjøre det i det hele tatt. Eneste grunn til at jeg gjorde det var en reit jævla økonomisk avgjørelse, fordi jeg har en dame og vi er en unge i lag. Vi var registrerte samboere, men fordi... Hvis... Her er hele greia. Faen, jeg er full da. Hvis jeg... Vi har en unge i lag. Han er bare 4 år. Så er det. Og hvis... Og hvis han døde før jeg er 18. Hvis jeg døde før han er 18 år, og det er bestandig jeg som døde i det her scenariet, av en eller annen fucking grunn, så vil kona, fucking dama mi, meste huset, fordi hun kan ikke sette i urskiftet bo. Vi var registrerte samboere, men som registrerte samboere i Norge i 2012, har du ikke de samme rettighetene som gifte folk. Fordi vi lever egentlig i et religiøst jævla diktatur på den måten, fordi... Hvor tok argumentet mitt en feil sving her? Er det sånn at vi kan være registrerte samboere og ha de samme rettighetene som gifte folk? Vær så snill og opplys meg nå, for jeg er klart for å skille meg med... Kom med deg! Gi meg the paperworks! Jeg har faen meg sjekket ut der, og det er ikke sånn. Og eneste grunn til at vi gifte oss var fordi mora mi kunne gjøre det. Fordi liksom,
Hun har domstol.no, hotmail til staten. Hørt det der pisse. For folk var som i det samme. Ah, men det trenger ikke å være en religiøs skriv. Trenger ikke å gifte deg i kirka. Gå ned til byfogden, eller hva faen det er. Og gifte. Jeg bare, så jeg kan få en borgerlig korsfestelse. Så hyggelig. Det føles jævlig bra. Vi... la oss snakke etterpå, for jeg... Jeg sa til mora mi, la oss gjøre det, men la oss gjøre det på hytta til foreldrene mine. Når det ikke er noen folk i nærheten, fordi ikke, jeg hadde ikke lyst til å gifte meg i det hele tatt. Dama mi hadde adskillig mindre lyst til å gifte seg enn jeg hadde. Det var derfor jeg innså at hun er den jeg burde gifte meg med. Fordi hun hadde så sykt lite lyst til å gifte seg med meg, at jeg tenkte, du er den rette for meg. Fordi du utviser så mye motstand her. Men det var hun som sa det best, hun sa, det er som om staten tvinger oss til å voldta hverandre. Jeg elsker deg, du er helt rett. Jeg elsker deg, det er som om jeg... Det er som om hun har feber og mensen og er diaré, la oss ha oss. Foran familie og venner. Uttrykk i våres kjærlighet. Jeg sa bare til, jeg sa til mora mi, vær så snill. Jeg har ikke lyst til å gifte meg, men jeg ser humoren i at vi må gifte oss. Dama mi ser ingen humor i det her. Hun hater det. Så la oss gjøre det på hytta. Og mora mi sa, ok, det går bra. Så vi kommer ut på hytta. Mora mi med seg en bunke med papirer. Hva faen? Halvparten av papirene er bare dikt. I tilfelle vi vil se igjennom hvordan dikt vi har lyst til å lese opp høyt for hverandre på slutten av seremonien. Dette er ikke så klinisk, så jeg hadde håpet på. Men ok, og så sa mora mi. Og vi måtte også invitere broren din og dama hans til denne seremonien, fordi vi må ha to vittner på... Jeg bare, to vittner? Vi har bikkja og katta. Det er fire øyer. Vi skal vel klare å forfalske deres jævla underskrifter. Nå blir du så jævla å fire på det her pisset. Så jeg bare, ok, men la oss gjøre det da. Men husk at vi har ikke lyst til å gjøre det. Alt jeg ber deg om, kjære more, spør, tar du han, tar du hun, ferdig med det. Hun må bare, ja, ok, det skal jeg. Så vi skal gjøre det på verandaen, rett ut for hytta til foreldrene. Vi setter oss ned. Alt virker ok, men broren min er der. Han har fått tak i en MP3 av den der. Jeg innså at dette er morsomt. Dama mi klikket og sa, han ødelegger våres ikke-seremoni. Ikke faen om jeg er med på det her. Så hun går inn på hytta. Jeg bare, faen, morsomt, brorsan. Men kona mi har et problem med det. Så jeg må gå inn til henne og si, ok, faen, det er bare... Innrømme at det var morsomt, la oss bare bli ferdig med det her, jeg vet det er flaut og jævlig. Så jeg overtaler henne, vi går ut igjen på verandaen. Da har faren min satt opp alle fem speedreflekskameraene han har, til å gå av samtidig. Det er fuckings Al Pacino på Heathrow det her, bare fuckings blitzen slår inn. Og igjen, jeg tenker, ja, det er ganske morsomt. Da må vi klikke, rope til faren min, fjern den paparazzien. Han ødelegger våre... Han får ikke forevige våres ydmykelse på denne måten. Så går hun inn igjen, så jeg bare, faen skal jeg... Hvor jeg skal begynne med problemet nå? Så jeg går bort til faren min og sier, beklager, du får ikke ta... Vi nærmer oss slutten nå. Du får ikke ta bilder eller forevige våres ydmykelse. Kona mi sier det, du skjønner hva det betyr. Faen min, får en tåre i øyekroken. Jeg sverger, han er sånn, du er min første føtte, jeg får lyst til, jeg bare, sorry farsan, kjæringen vet bedre, så bare fucking hør etter nå. Bare avlyd det her fanskapet. Han blir sinnssykt fornærmet, går i sinnen. Broren min og dama har innsett at dette er jævlig flaut, de forlater i stillhet. Så nå går jeg inn til det fuckings kjæringa mi som jeg skal gifte meg med og sier, ok, jeg vet, masse prinsipp, masse pissprat, men nå er det her gått for langt, la oss bare bli ferdig med det. Men jeg ser på henne, dama mi er dritforbannet, jeg er dritforbannet, jeg ser ut på mora mi, hun er også dritforbannet. Og endelig slår det meg, nå har vi de perfekte omgivelsene for å få det her giftemålet undergjort. Ingen av oss har lyst til å gjøre det. Alle synes det er flaut og kjipt. Mora mi, hun sa bare, la oss behandle det her som den gangen du fersket oss i senga. La oss late som det aldri har skjedd. Tar du den kjipe fitta der? Fuck hun.
tar den här ståkuken här. Färdig med det! Färdig en gång för alla! Alltså, hvis du bara hade hört på mig från begynnelsen av, så är det sånt vi hade gjort i utgångspunktet. Fan min Elisa, alla är god, bron min är flöjt. Men jag blir att hävna mig. För i februari till nästa år ska bron min gifta sig i kyrkan. Och på ett eller annat tidspunkt, på ett eller annat tidspunkt blir prästen och spör, är det någon här som har någon insigelse? Full man på bakerste rad. Bron min är en hygglig fyr, han har aldrig gjort någon galt, men jag blir att lämpa alla mina synder på han. Han har törrjuka på bicha, han har gjort massa fanskap. Ja. Jag blir att ödelägga denna ceremoni, men då blir jag sett på som rasshållet, för jag hörde att denna ceremoni var så mycket viktigare än våra. Ska fan det är så pissprat. Hvis du vill gifta dig, gör det. Ha faktiskt hundrevis av gäster, ha timesvis med kedliga talar, live-overföring av bryllupsnatta i full HD, fler kameraproduktion, hva enn du vill. Men respektera att vi inte har lust att göra det. För mig är det flut. Jag syns verkligen det är uppriktigt flut. Och folk har sagt, åh, du är gift. Hvor är ringan? Hvor är ringan, dockers? Ja, vi blev Gollum med en gång vi gifte oss. Vi blev fucking Lord of the Rings med en gång vi gifte oss. Nej, det är bara respektera att jag syns äktenskap är i flut orsammensättning. Det är det. Äktenskap är dålig. Varför så är det grejt? Äkta? Det är grejt skap. Ja, okay. När du sätter samman så blir det en stygg ordsammensättning. Det är som baby dildo eller fosterstrappon eller fucking Christian Wahl eller statskirke. Det är Nickelback i öran mina. Det enaste jag lovar dock är den dagen samboerskap och fuckings giftermål blir likestilt. Det sekunden ska jag dama skilja oss. Då blir det fest och dock är det alla inviterat. Det kan jag lova. Tuske dock. Så det är min. För jag har inte någon, jag har ingen, jag är inte någon Dr. Phil. Jag vet inte hur man ska finna, kan fan man ska vara eller något. Men var så snäll och finn någon som delar dina grundläggande jävla värdier. Inte väl med någon bara för din. Tar ni räv eller fin eller seriöst? Du går i den fälla, det är en uppmå. Jag liker kärlighet, men då må det handla om de rätta. Jag husker, jag är så pass full att jag husker en gång hvordan jag skulle avfölja. Jag bara går för att ta ni räv, men det är viktigt det. Jo, men grunnen til at jeg tenkte på det her er at jeg nevnte Charles Darwin, ikke sant? Mann bak i blod. Mann som oppdaget at vi er apekatte. Han torte ikke å publisere sine funn om at vi er apekatte, for etter at kona var død, fordi kona var et jævla Jesus-hode. Han ventet etter at hun var død. Han må da ha vært fristet når hun lå for døden til å si, mellom oss, du er jo apekatt. Nyt ingenting som skjer etter at du er død. Det er ikke noe himmel, det er ingenting. På den måten ville han visst at han elsker henne, ikke sant? Det er jo litt sannhet. Hvordan kan du leve på den måten med å fortrenge alt det du står for? Og det her gikk opp for meg. For to år siden så jeg Louis C.K. som en fantastisk komiker på et teater i London. Men jeg klarte nesten ikke, elsker dere, men jeg klarte nesten ikke å konsentrere meg om showet, fordi på raden foran meg var det et par i 50-årene. Når de kom inn, så holdt de hender, alt var hyggelig, de nussa. Komikeren kom på scenen, og det ble umiddelbart, åpenbart, at typen elsker humoren. Dama hater det. Hun hater det. Så i løpet av den neste halvtimen, så begynte hun å sende en stygge blikk, og så pikke i skuldra, og så begynte hun å viske ting inn i ørene hennes. Og til slutt satt de begge der i total jævla stillhet. Og hun så på det som en seier. Hun brøt han ned. Jeg stoppet han fra å nyte fuckings livet sitt. Hvordan måtte det å leve på? Jeg bare satt og så på det og tenkte, dump den humørløse fitta. Bli kvitt, du. En gang for alle. Du kan ikke leve på den måten. Men... Til hennes forsvar, det samme, dumt den syke jæven. Hvis du føler at det han flir av er så fjernt av det du kan stå for som menneske, finn deg en annen type.
Fordi livet er kort. Derfor jeg sier, når det kommer til å finne seg en livspartner, og jeg ikke homofil i det hele tatt, men jeg har prøvd ting. Ok. Jeg har gnudd kuk med nok jævla fuckings venner. Jeg har gurglet sort vann, ok. Jeg har prøvd livet her. Skal du dø uten å smake sperm? Kom igjen! Jeg vet i det minste at jeg ikke liker sperm. Du er bare usikker. Kanskje jeg kunne likt det. Er det som sambuka? Jeg vet jeg ikke liker det. Men når det kommer til å finne seg en livspart, jeg ville heller finne den mest velutrustet homsen du kan finne. Det mest veldig, fremfor den fineste dama med den trangeste fitta, hvis hun var et kjedelig jævla Jesus-hode. Kan ikke ta meg bakfra, for det liker ikke Jomfru Maria. Vel, da tar jeg hele fucking homsen. Og homsen skulle få drevkjørt meg også, han skulle få pumpa på. Hvis vi begge kunne flirte av det etterpå. For hvor viktig er puling egentlig? Har du noen gang tenkt, hvis du puler mye, om du puler mye, puler du kanskje en time i uka. Max, det er fortsatt ganske mange timer som skal fylles med andre ting. Som prat. Som å bare være i lag. Derfor jeg vil heller ha mest velutrustet homsen. Han skulle bare outkjørt meg. Hvis vi kunne fire av det etterpå. Jeg skulle faktisk high-five av med fyren og sagt, du pumper på det her. Du likte ikke det. Men jeg likte ikke det. Jeg er ikke engang homofil, men high-five. Du er i hvert fall en kul fyr, vi kan drekke av det hyggelig etterpå. Heller det er den fineste dama, vet du hvorfor? Fordi livet er kort. Livet er så jævlig kort. Og det er bedre å blø av og til fra rævholdet. Enn å blø fra hjertet resten av livet. Det er et fucking faktum. Ok? Så hjertelig takk. Dere har vært noe av det beste, jeg vil si bestående folk er de beste etter hvor fucking full jeg er, men dere er noe av det beste publikum jeg har hatt, så jeg elsker dere. Takk.